Navnet mitt Silje Våde. Jeg 23 år og spiller for Byåsen håndball elite. For meg så betyr det veldig mye å få det her stipendet. Og veldig kult å bli sett og bli lagt merke til, og at det er noen som har trua på det. Det er ekstremt artig og... ja. Artig.